Hudpleieakademiet er Norges største private skole innen hud- og kroppsterapi. Vi har eksistert i godt over 20 år med å utdanne de beste terapeutene til bransjen. Hos oss så kan du ta studiet enten som et fulltidsstudie eller som et deltidsstudie, og vi er også godkjent av Lånekassen. Vi har utrolig dyktige, faglig sterke lærere med gode pedagogiske evner og hvert sitt fagfelt. Vi lærer alt innen dermatologi og anatomi, helt ned på cellenivå. Alt det en hudterapeut trenger å lære for å utøve yrket sitt. Vi lærer om ernæring, om elektrisitet, kjemi og alt innen praktiske behandlinger som en hudterapeut skal lære. På Hudpleieakademiet så har vi delt opp elevene våre i to klasser. Den ene klassen er i auditoriet med en lærer og har undervisning der. Resten er i praksisavdelingene våre og har praksis med flere lærere. For oss så er det viktig at elevene blir trygge og at det er lærere til stede. Vi har også klientdagene våre, som er veldig viktige, slik at elevene blir vant med kunder utenifra. Det bästa med undervisningen och skolan är väl att man får göra så mycket praktiska saker och det kommer så mycket nytt hela tiden så du hinner nästan aldrig tröttna. Det är alltid någonting nytt som du måste göra och lära dig och så det finns liksom inte tid att tröttna eller tänka på något annat utan du bara kör. Bransjen vår er i voldsom vekst hvert eneste år, og det er mange og spennende muligheter der ute. Man kan bli ansatt i salong, man kan bli ansatt i spa eller starte egen salong. Man kan samarbeide med hudlege, apotek eller jobbe for produktleverandører. I og med at vi er internasjonalt godkjent, kan man også få jobb i utlandet.